I dag så er jeg her med Happy. Så fyller jeg 6 år på YouTube. Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. You can say whatever, baby, I don't care. Try to pull me under, I'll be over here. Do it me, be it free. I know you hate it, but I swear. You can say whatever. Ja, ok, så forhåpentligvis i dag, eller på onsdag, så fyller jeg 6 år på YouTube. 6 år. Hæ? Forhåpentligvis når jeg legger ut denne videoen, så har jeg fylt 6 år. Vi sliter vel med internett, så jeg er veldig spent. Men jeg fyller 6 år på YouTube den 16. mai. Jeg håper at videoen kommer ut da, men siden vi har ikke hatt internett siden i går, og nå filmer den 14. mai. Jeg har bare i dag å redigere denne her, og jeg har masse annet å redigere. Så jeg har mye å redigere, men dette er viktigere. Jeg skal bare bruke i dag, for at det går 1 til 2 dager å legges ut på YouTube. Og siden vi ikke har noe internett, eller noe sånt nå, så vet jeg ikke hvor langt det tar, så ja. Ja. Men i alle fall, 6 år... Men i alle fall, så skal jeg lage en, nei, så skal jeg tenke deg en reaksjonsvideo på den aller første videoen. Siden jeg ikke har wifi, så kan jeg ikke gjøre det på PC-en, men det kommer opp på en av disse siden her. Så jeg skal reagere på min aller første YouTube-video. Og jeg er bare 22%, så dette her blir spennende. Vi ligger! Vi slang seg rett ut. Jeg skal sjekke hvorfor bildet av det, så kommer det opp på skjermen her nå. Glem det, det kommer ikke frem. Se her. Jeg ligger rett ut, hvis jeg la. Går det bra? Så jeg heter ikke Hellis Blue før. Jeg har to til forskjellige YouTube-kanaler. Så jeg heter Helene Mo før. 3 subs, faktisk. Ok. Bursdaghilsen heter den her. Det blir 16... Den har sett 330 ganger. Ja. Skal vi se. Den er på 0-0. Nei, 0. Nå er det. Er det det? Sine fyller 13 år i morgen. Skal vi si at det da fyller Sine 19 år i morgen. Skal jeg... Neida. Nei, hva er det med? Hei, men vil du se sammen med? Fyller... Jeg husker ikke akkurat nå, men... 17 mai fyller... jeg husker ikke akkurat nå, jeg. Det er ikke så god akkurat nå. Ja, Norge fyller 200 år. 200 år. Det er 200 år. Takk til henne. Det er jo på søsteren min, så da får vi håpe da. Søsteren min sier feil. Marit, hva er det til henne? Morsomste er at Marit var kontaktlæreren til Tina på barneskolen, når vi startet på ungdomsskolen. Eller når jeg sa på ungdomsskolen, så fikk jeg kontaktlesbe til Jon. Det er morsomt at Marit og Jon er gift. Skal du det? Hva skjer? Nei. Jeg må ikke gjøre noe på skolen her. Jeg må ikke gjøre noe på skolen her. Jeg snufser litt, så jeg føler at jeg er litt for kjøla. Og... Sorry for jeg snufser litt.
Det er ikke pebernen for skjølla, det er munnen av pollen. Beklager. Og jeg vil at jeg har hilsen til min beste venn. Hilsen til beste venn jeg ikke snakker med lenger. Hun ser neppe videoen mine også, sa hun. Ja, det er dag til deg! Det er søstra mi! Se, det er søstra mi! Se! Hun vil ikke se. Den tida så klorte hun meg alltid. Nei, jeg mener... Hei, du, slutt å grave! Hun klorte... Nei, hun kløyp meg alltid. Kløyp meg? Ja, legg til rette, ikke grav. Fun fact med den prompeputa. En gang så hadde vi kompis og mamma besøk. Da var vi bodde ikke der vi bodde, bor nå, ikke der vi bodde før der, men før der igjen. Så hadde hun den prompeputa. Og hun tok det på hele stolen. Og så kommer Jon da, som hun heter, inn mot stua, sett sånn der rett på prompeputa. Den promper jo, ikke sant? Og han hopper rett opp. Og han er sånn der veldig morsom fører, ikke sant? Sånn, ja. Altså sånn der komisk spøk mellom oss, liksom. Og er det mamma og han, da. Og så spratt han rett opp fordi at det var promper på deg. Ok, er vi klar her nå? Da skal jeg se promper på deg. Før så likte ikke Tina at jeg så på videoen, at jeg viste videoen jeg så til før, men når jeg nevnte at jeg skal ha reaksjonvideo på den, så dreit hun da. Puste fort til meg jo. Oi, senga mi har rotet det. Ok. Nå, ok. Ok. Nå skal jeg lyse så mye. Du glemte den igjen. Så nå blir hun sånn, er det klart? Er det klart? Jeg fikk ikke dyne over. Fikk jeg dyne over? Ja. Tina! Tina, det er de og vi var close. Det er ikke vi nå lenger. Jeg redigerte ikke noe jeg filmet. Ja. Jeg hater denne så mye. Ok, så laget jeg den, og så hadde jeg... Laget en video. Første videodagbok, Tina og Helene. Hva var det? Første videodagbok. Andre juli. 2012. Så jeg laget litt forskjellig da. Og så slutta jeg... Hei, jeg heter Helene. Jeg sang altså. Unnskyld, var det for hit for deg? 25. august var siste videoen jeg la ut. Jo, og så starta jeg med... Jeg slutta en stund. Starta igjen. Da ble jeg kalt, jeg husker ikke hva jeg heter, men til slutt så ble det Helles Bly i hvert fall.
Det var ikke ordentlig video først, skal vi se. Jeg lager i hvert fall... Vi startet med videoer her på denne kanalen. Det var ikke så veldig seriøst, jeg bare la ut når jeg la ut. Og sånne ting. Og så bestemte jeg meg... Ja, det var mye skjedde mellom meg, eller... Jeg fikk meg en ny kjæreste, han begynte å slenge masse dritt om YouTube-kanalen min, og han var YouTuber selv. Og så hadde jeg... En video, og vi hadde laget en e-kanal som het Helene og Christian, tror jeg. Da jeg skulle overraske han på en date. Det var alltid jeg som betalte datene våre, det var alltid jeg som betalte alt. Jeg vet ikke om jeg hadde spilt han etter at jeg gjorde det slutt. For han maste og maste og maste, og han takket nei for et svar. Så når jeg fikk penger nå, så var jeg veldig glad for ikke for sammen, fordi da hadde jeg brukt alt på han. Jo, men vi lager den kanalen, en video ute. Etter hvert så startet vi problemer. Ble slutt, og jeg hadde pause med YouTube i den tid, fordi at han kommenterte videoene mine. Hvis jeg har et plan i dag, så er det drit i det. Jeg har snakket med han nå i dag, og vet at jeg har startet fullt ut på YouTube. Han har ikke sagt noe særlig på det. Og nå er han uvenn med meg igjen. Men jeg kan være ærlig si at jeg savnes ikke med han, fordi at det føles som om han var eneste vennen som lyttet til meg. Hei. Du. Ja, men i alle fall så startet jeg på YouTube så fullt nå i januar. Så neste år så får vi se hva jeg gjør i januar. Ja. Så jeg prøver å få video sånn fast en gang i uka, men det er litt vanskelig, og jeg har jo egentlig onsdager, men hvis ikke videoen har klart å publiseres på YouTube før onsdag, og så den fortsetter da, og jeg har ikke tid eller sånt nå, så blir det litt senere den uka, men jeg prøver å få onsdag. Og nå har jeg også startet med en YouTube-kanal som heter Sisterhood. Den er ny, første videoen kommer nå... Snart, forhåpentligvis, så er den ute når jeg legger ut denne videoen. Ja. Og det har jeg med søsteren min. Og så har jeg en sånn gaming-kanal, men det var når jeg spilte sånn der... Hab noe Moos Planet, noe jeg ikke gjør lenger. Hei. Skal vi si hei? Hei. Oi, oi. Ja. Og nå sitter jeg her. Med YouTube. Enda etter 6 år, jeg tok frem ikke min første kamera, men PC. Men det var kamera på PC, så det ser kamera. Og begynte å filme, og la det rett ut. Oi! Ja. Så da snakket vi 6 år med YouTube, folkens. Ja. Da snakket vi. Da sier jeg, og happy, kan vi si ha det. Nå sier jeg happy. Ha det! Oi! But the truth is, I'm